61 år. Jeg er gift og har 4 barn, deleier i. Jeg har noen år på baken i staten, inn på tollvesenet og i Forsvaret. Men jeg har de siste 25 år før jeg her, så har jeg vært jobbet med moms og toll som spesialitet. Jeg er stående til å være selger, kundekontakt. Jeg ble politiker fordi jeg fikk lyst til å gjøre noe i stedet for å bare mene noe. Jeg var ganske ivrig til å skrive aviser en periode, og så tenkte jeg at jeg ville gjøre noe enn bare mene. Det burde flere gjøre. Jeg er veldig opptatt av å holde meg i form den tida jeg har til det. Så jeg forsøker å holde meg i form og trene alt jeg er glad i idrett. Sport, ski, hopp, det meste. Så jeg er stort mer enn det rekker jeg ikke ved siden av det jeg var god for. For det er et kald, det er ikke en vanlig jobb. De punktene, nå er det snart glemt hva du sa. Kan du ta etter et av dem? Det kan jeg gjøre. Vi sa at kommunen kan sette standarden for andre virksomheter i kommunen. At arbeidsvilkårene til de ansatte i kommunen er viktig for kvaliteten til tjenestene i kommunen. At kommunen også er en stor innkjøper, og dermed kan stille krav til de som leverer varer og tjenester hvis de er interessert. Det er helt riktig. Derfor så var det ja med en gang når NHO kom med sin kampanje om at vi skulle gjøre en avtale. Om at hvis vi skal handle av firma, så skal vi foretrekke de som har lærlinger. For det er en stor satsning nasjonalt med å få flere lærlinger. Så der kan vi sette en standard ved at vi presser våre leverandører til å ha lærlinger. Kommunen setter standarden for veldig mye. Derfor er det veldig viktig med en ordentlig arbeidsgiverstrategi for kommunen. At alle ansatte i kommunen erkjenner at de er her for innbyggernes skyld. Vi er uten innbyggere, så hadde vi ikke vært ansatte i kommunen. Vi er her for å betjene våre innbyggere. Så at alle ansatte i kommunen skal gi service til innbyggerne, være servicemangler, og gjøre det som står i deres makt, så at man kan løse innbyggernes utfordringer. Så det å få hele organisasjonen til å dra i positiv retning, det er nok noe av det viktigste vi kan gjøre. Derfor så har vi allerede i kveld, skal vi vedta kommunens arbeidsgiverstrategi. Den har vært viktig for oss å få igjennom i denne perioden. Den viser at Høyre tar ansvar for arbeidsgiverstrategi. For sist det var oppe, den skal egentlig rulleres hvert fjerde år. Sist det var oppe, det var i 2004. Så under Arbeiderpartiet fra 7 til 11 så var ikke den nevnt med et år. Den var ikke oppe til behandling. Men nå kommer vi med en helt ny arbeidsgiverstrategi som jeg håper hele kommunen kommer til å stille seg bak. Ja, skal jeg svare på det først, eller skal jeg presentere det først? Det gjør du som du vil. Det kan du velge. Jeg kan godt fortsette der Edvis slapp. Det er klart at det med arbeidsgiverstrategien er helt vesentlig for Arbeiderpartiet. Vi har jo opplevd den siste perioden at det har vært en stor svekkelse når det gjelder arbeidslivspolitikken i Halden kommune. Det ønsker vi å gjøre noe med. Vi ser at denne personalpolitikk som Edvis er inne på har vært en stor svekkelse også i praktisk betydning, fordi at man da har gått vekk fra et trepartssamarbeid, og man har valgt å ikke kjøre de sakene i organisasjonsutvalget som man er egentlig pålagt å kjøre. Og da hjelper det veldig lite med et generelt vedtatt dokument. Når det gjelder innleie, så har jo det er jo svært gledelig at Arbeiderpartiet og Høyre nå har skrevet under det samme budstikket når det gjelder lærlingordningen, og at det endelig kommer på plass, at vi da setter krav til innleide bedrifter i forhold til at de har et fortrinn ved anbudene sine hvis de har lærlinger og er lærlingbedrifter. Men det holder ikke, mener vi. Vi mener jo at kommunen også må gå foran som et godt eksempel. Og da kan det ikke være sånn at vi må kutte i egne antall lærlinger som også har skjedd den siste perioden. Er jeg gjennom spørsmålene dine da, eller skal jeg fortsette? Ja, jeg kunne jo bare tenke meg at dere sa noe mer, ikke bare om lærlinger, men det med et seriøst arbeidsliv. Som vi er opptatt av. Det omfatter jo også mange andre ting. For eksempel det
med sosial dumping, at man har kontroll på leverandørkjeden, hvor mange ledd man har på antall leverandører, tariffavtaler og så videre. Så hvis dere reflekterer litt rundt det også, så tror jeg det hadde vært en fordel. Ja, og der har vi veldig mye som er ugjort, og der har vi en forverret situasjon de siste fire årene. Det kan du se spesielt i helsesektoren i forhold til innleid vikarbyråer som har økt. Da fikk vi en økning fra 8 millioner til 16,1 fra 13 til 2014. Og det er klart at det å være arbeidstaker i et innleid vikarbyrå, det er på andre premisser enn det å være i kommunen selv, selv om de utgangspunktet ikke skal det. Så her er det mye å ta tak i. Vi har også programforpliktet oss til at vi skal være mye hardere når det gjelder sosial dumping og når det gjelder arbeidslivet generelt. Så ser jo vi også på at vi ønsker jo en helt annen personalpolitikk fremover. For de siste fire årene så har det skjedd en konfliktsituasjon. Man har valgt å gå i konflikt med egne ansatte. Man har kjørt masseoppsigelser. Man har et generelt anstrengt forhold. Det må rettes opp igjen, for det er faktisk sånn at det er hverken meg eller Tor Hjelqvist som styrer og lager tjenestene i denne kommunen. Det er det de ansatte på gulvet som gjør, og ingen inn på rådhuset. Ja, her kommer vi fram til en ganske stor, altså, det er en, når jeg hører Kirsti, så er det en avgrunn mellom måten å styre kommunen på, mellom oss og det som eventuelt vil komme. Kirsti vil tilbake til, hun kaller det trepartssamarbeid. Det er ikke noe som heter trepartssamarbeid i en kommune. Dette her har jeg fått ifra avdelingsdirektør på arbeidsgiverpolitikk i KS, som er kommunesektorens interesseorganisasjon. Kan lese. I avtaleteksten og vedlegget fra 2010 ble det lagt inn en merknad om at kommuneloven og hovedavtalen ligger til grunn på samarbeidet. Dette for å tydeliggjøre at rollefordelingen i kommunen består av to parter, ikke tre. Ledelse og ansatte ved tillitsvalgte. Og at kommunene med denne rolleforståelsen må ligge til grunn også i eventuelt nye prosjekter. Begrepet trepartssamarbeid bruker KS i de sammenhenger vi samarbeider med tre parter på nasjonalt nivå, for eksempel ved signering av IA-avtalen og i samarbeidsprogrammet sammen med bedre kommuner. Det kan ikke være sånn at politikere skal sitte og forhandle med en fagforening og så forhandle de sakene selv i styret etterpå. De må ha rolleforståelse også i Halden, og dette er det som blir kjørt i flertall av norske kommuner, hvor man holder seg til dette, og da er kommunestyret oppgave å lage en god arbeidsgiverstrategi som vi skal gjøre nå på torsdag. Det er vårt bidrag til arbeidsgiverstrategien i Halden kommune. Så er det delegert til rådmann. Det, sånn må det bli. Ellers vil det bli innblanding av roller. Noe som jeg mener er den største årsaken til at vi har kommet i den situasjonen jeg kommer. Det er nettopp litt begrepsforvirring, mener jeg. Det må være tydelige roller. Og her, trepartssamarbeid eksisterer ikke i en kommune. Det er ikke det politikere går til valg på å forhandle om dette her. Det skal gjøres av fagfolk, men vi skal lage en generell arbeidsgiverstrategi på overordnet plan som kommunestyret, som et kollegialt organ, alle stiller seg bak. Det er viktig. Når det gjelder sosial dumping, så er det en selvfølge for meg at en kommune selvfølgelig ikke skal bidra til sånn. Det synes jeg nesten ikke er nødvendig å ta opp en gang, for det er en selvfølge. Vi skal ha hvilken tri, vi skal oppføre oss ordentlig. Vi skal gjøre avtaler med firmaen. Når det gjelder at det er innleie av vikarer, så er det ikke så rart at det vokser når det for eksempel har vært praktisert i Halden i en måned for å kunne bytte en skiftplan. Det er ingen som sier for at jeg blir syk om en måned. Nå har det heldigvis blitt kortere tid nå, sånn at man ikke må leie inn så mange vikarer. Men jeg, første gang jeg hørte om det, at det var en måned for å bytte arbeidstid, så trodde jeg ikke det var sant. Jeg er vant til helt andre forhold fra det private, hvor folk stiller opp når det er behov for det. Jeg forventer ikke at folk skal gjøre det, men noe mer fleksible arbeidsordninger har vi nå fått til, og det er en nødvendighet for den omstillingen som kommunen må igjennom.
Vi her for innbyggernes skyld. Vi skal drifte kommunen så rimelig som overhovedet mulig for at innbyggerne skal få mest mulig igjen på pengene. Og da må alle være fleksible, legge godhånda til og gjøre det som skal til for at Halden greier de økonomiske forpliktelsene som vi har. Ja, nå har jeg lovt meg selv at jeg debattleder, jeg skal ikke delta i debatten. Men det var ganske mange interessante spørsmål som kom opp her, så Kirsti, du skal få lov å kommentere der. Og så skal vi ikke glemme at du også skal få si litt om deg selv, da. Men det kommer opp noen interessante spørsmålstillinger her, så du skal få lov å svare på. Ja, for det første så må jeg si at det ikke finnes noe som heter trepart samarbeid, det direkte feil. Det hjemlet i kommuneloven paragraf 25, der det står partssammensatt utvalg. Der står det tre parter som nevnt. Det står ansattes representanter, det står politikere, det står administrasjon. Det norsk lovgivning som her slår inn. Den i tillegg da utdypet videre i hovedavtalen, sammen i forhold til KS sin hovedavtale, som da kommunene sine retningslinjer og sitt avtaleverk. Der han utdyper videre hva som skal behandles i administrasjonsutvalget. Det har ikke skjedd de siste fire årene. Det her kladremerker, så det feil det ordføreren faktisk sier. Så det også sånn at den norske modellen, den viden kjent ut over Norges grenser. Vi et av verdens beste land å bo i og jobbe i. Mye av det på grunn av den norske modellen. Den norske modellen inneholder et trepart samarbeid. Den inneholder trepart samarbeid fordi at det handler om effektivitet, det handler om tjenestene, det handler om kompetanse, det handler om å dra lasset sammen. Jeg så en rapport som det kom fra de facto nå den 25. august, der man hadde gransket tre kommuner i forhold til den økonomiske effekten over et trepart samarbeid. Det var jo Bømlo, det var Lunner og en kommune til, og det man fant der, det var at de kommunene der sparte mellom 15 og 20 millioner hver, nettopp fordi at de hadde videreutviklet samarbeidet. Så her har vi mye å hente. Gullet i kommunen de ansatte, dem som gjør tjenestene, og da går i konflikt med dem som faktisk utfører der ute, det særdeles uheldig strategi. Så Edqvist inne på også dette her med fleksibilitet, og her du inne på, du nevner dette her med, du trodde ikke det var sant at vi hadde fire uker i forhold til å endre en turnus, altså en arbeidsplan. Da du inne i forliksavtalen knyttet opp til masseoppsigelsessaken. Men det jo faktisk også sånn da, at norsk lovgivning sier et minimum på 14 dager for å endre arbeidstid. Deler av tjenesten våre i helse hadde fire uker. Hvorfor hadde vi det? Jo, det arbeidsgiveren Halden kommune som har ønsket det. 28. november så gir det beskjed skriftlig fra rådmanns utvidet ledergruppe at det ønskelig å videreføre den ordningen. 28. november i 2011 foreligger den skriftlig. Det arbeidsgiver selv som har valgt det i Halden kommune. På det tidspunktet sitter vi midt oppe i en masseoppsigelsesak, og den berørte tror ikke det sant. Forliksavtalen når det gjelder masseoppsigelse på 8 punkter. Det ingen av de punktene som ikke allerede innenfor arbeidsgivers styringsrett, og kunne vært brukt og effektuert på en helt annen måte enn å kjøre den store runden og den ulempen det har vært for organisasjonen vår, både økonomisk, men også i forhold til omdømme og fremtiden. Nå det faktisk også sånn at den prosessen som var rundt masseoppsigelsessaken vil og ønsker ikke hverken nåværende posisjon eller administrasjon å fortelle hva egentlig har kostet. Men det vi ser at han har hvertfall kostet 10 års drift, for eksempel Bærlandsen. Det ikke greit. Jeg føler det nå, Kirsti, i ferd med å gå litt over streken her, for å være ærlig. Du har forpliktet deg til å skrive under på. Partene på
forplikter seg til å omtale inngåelsen av forliksavtalen i media og offentlig med positivt budskap. Med vekt på at avtalen oppnådd gjennom samarbeid mellom partene. Du ferdig med å bryte avtalen. Partene forplikter seg til å omtale hverandre positivt. Det står her, du har skrevet inn på det. Skal du ikke holde det du lover? Når det gjelder det som oppnådd, så helt klart at det mye større fleksibilitet. Det er lov til å si, for det ligger i de offentlige dokumentene. Det oppnådd mye større effektivitet, eller fleksibilitet for de ansatte. Det oftere helgearbeid, det kortere frist på å endre av et turnus, som kommunen vil spare mye på i årene som kommer. Så det med en stor klippe salt jeg hører på det som Kirsten sier nå. Dette vil kommunen spare på. Jeg skal ikke si hva som har skjedd før, men jeg kan fortelle hva som har hendt i Moss. Der var fagforeningene såpass positive at de gikk med på disse endringene med større fleksibilitet på forhånd. Ellers ville det blitt oppsigelser i Moss også, men man unngikk oppsigelser fordi man gikk med på større fleksibilitet på forhånd og ikke etterpå. Så i et lengre perspektiv så vil kommunen spare mye på dette her. Men jeg synes vi skal holde oss til det forliket som er gjort, det som Kirsti har skrevet under på, og vise at man faktisk mener det. Jeg skal bare si at jeg kjenner ikke til den avtalen som disse to snakker om her. Derfor blir det vanskelig for meg å stille direkte spørsmål til den. Men Kirsti skal få lov å svare på akkurat det. Og så har du fortsatt ikke fått sagt noe om det selv, Kirsti. Kanskje vi skal ta den da. Og så skal jeg stille litt flere spørsmål til dere. Ja, når man inngår en avtale, altså i forliksavtalen, når vi satt og reforhandlet dette her, så var jo flere dokumenter som dukket opp. Deriblant en medieavtale som ordføreren nå refererer til, som parten undertegnet. Det som da skjer, det at 3 timer etter at forliksavtalen er et faktum og blir presentert for det offentlige rom, så er det ordføreren som går ut og bryter avtalen. Først i HA, så i kommunal rapport, og det er usannheter som der blir sagt. I tillegg til det så blir det da kjørt interne prosesser nettopp for å stoppe det, slik at kommunens LO og fagforbundet sin advokater måtte inn og korrigere kommunens advokater, som vi fikk medhold av. Og da måtte rådmann inn og korrigere ordførerens uttalelse og presiseringer. Det er veldig enkelt å se i forhold til når ting har blitt lagt ut og hva som har blitt sagt. Så skjer tredje runden. Nemlig når ordføreren får direkte spørsmål, så går 3. gangen ut og bryter den inngåtte medieavtalen. Da blir det sendt beskjed at nok er nok, og det vil si at da anser fagbevegelsen begge forbundene seg på at nå har ordføreren og arbeidsgiversiden brutt inngått avtale 3 ganger. Nå må vi også fortelle faktisk vår side av sannheten. Det ble gjort, og derfor står ikke medieuttalelsen og avtalen her i dag. Det er greia i den saken. Og alle som kjenner lover og regler når det gjelder arbeidslivet, kan godt gå inn og se på de 8 punktene som forliket inneholder. De vil se at det allerede ligger innenfor arbeidsgivers styringsrett. Det er ingen endring her på det. Som sagt, arbeidsgiver selv ønsket å ha den 4-ukers-regelen, ikke fagbevegelsen. Det er skriftlig dokumentert, og det vet du, fordi at du sikrer også med prosessskriften av 13. Uansett så har den saken kostet mye, både i form av økonomi, ressurser, men også dårlig omdømme og et dårlig arbeidsklima der ute. Vi vet at vi har en utfordring i fremtiden, når det gjelder å skaffe nok og kompetente medarbeidere. Og dette er ingen god måte å drifte en organisasjon på og tiltrekke seg god arbeidskraft på fremtiden. Skal vi si noe om det selv? Virkelig! Med litt av pause. Ja. Jeg er utgangspunktet barn- og ungdomsarbeider. Jeg er 44 år. Er gift, har 2 barn. Som er rimelig voksne nå, 13 og 21. Jeg har gått
fra gulvet og opp, for å si det sånn. Jeg har tilhører jobbet i barnehage, barneskole, vært innom, og har utgangspunkt permisjon fra Røsberg ungdomsskole, og jobbet da i organisasjonslivet i 15 år, som hovedtillitsvalgt knyttet opp til Halden kommune, men også leder de siste 10 årene for hele organisasjonen Fagforbundet Halden og Almark. Så det var sånn kort om meg. Fritidssyssler, for tiden så ser jeg vel at det ble vel litt dårlig i tiden med å drive med det. Ellers så har de siste årene brukt tid på jakt og friluftsliv. Synes det er en avkobling i hverdagen å bruke tid på det. Takk skal du ha, Kirsti. Ja, det må være veldig kort. Vi skal snakke litt andre saker her også. Jeg må bare si at altså antall ansatte i Halden kommune steg voldsomt i en periode fra 2011. Vi hadde for eksempel 50% større økning av ansatte innenfor helse enn gjennomsnitt i norske kommuner. Det har medført at vi fikk et driftsnivå som var alt for høyt. Vi hadde ikke råd til å betale lønningene. Vi måtte gjøre noe for å ikke komme under full statlig styring. Det er på Robert, men det finnes et tak til som er enda verre. Derfor gjorde vi et vedtak på at vi måtte 67 millioner ned på lønn. Vi ga rådmannen også fullmakt til å si opp ansatte hvis det ble nødvendig. Vi måtte ned på lønnsbudsjettet. Det har nå gått ned ca. 50 millioner uten oppsigelse. Tingretten sa nei til å ga de ansatte medhold til at de fikk stå i stilling. Det var det som gjorde at dette ble endret av tingretten stå. Men vi er i en prekær økonomisk situasjon som ingen annen norsk kommune har befunnet seg i siden før krigen, lenger tilbake, vet ikke jeg. Men derfor så var det helt nødvendig å gjøre radikale grep for å få økonomien under kontroll fort. Nå har vi kommet ned på null. Det er det som er gjort. Jeg synes det er flott at Fagforbundet skal følge avtalen. Jeg skjønner jo nå hvorfor jeg fikk spørsmål i H. Det gjør jeg nå. Men jeg synes det er flott at Fagforbundet, sammen med Delta og kommunen, har strukket seg langt i å få til en fleksibel arbeidsordning som gjør at kommunen kan spare penger på det i fremtiden. At alle har stilt seg positive til det, synes jeg er flott. Og dermed bidra til å minke kommunens kostnader i fremtiden. Jeg tror jeg må bryte dere, eller så kommer vi ikke ut av akkurat dine sløyfa. Jeg må bare helt sammen ta på den. Lønnsutgiftene, Elvis, hadde vært enkelt å få det uten oppsigelser og faste ansatte. Her i dag så bruker vi 100 millioner på variabel lønn og innleid arbeidskraft. Og 80 millioner av dem ligger i helsesektoren. Skal du spare penger uten å gå oppsigelsesveien, så kan du slutte å ta telefon til den vikaren i andre enden og be dem komme i morgen. Det er en mye enklere vei å gå. Jeg tror den vil ha bedre tjenester. Så er det sånn at LO i Halden, de laget før valget, de laget ikke før sommeren, sin egen brosjyre, der de har da styrt de lokale partiene om hva de mener om saker som er viktige for LO i Halden sine medlemmer lokalt. Og så er det sånn at Høyre, jeg sendte da følgende svar på litt før sommeren, og jeg skal sitere litt ifra det. Høyre skriver i svaret sitt at vi har drøftet spørsmålene i partiet og ser oss dessverre ikke i stand til å svare på deres anmodning. Spørsmålene er av en såpass tabloid og politisk ladet karakter at vi mener at et enkelt ja-nei-svar ikke rettferdiggjør kompleksiteten i temaene dere ønsker å fokusere på. Videre er dette saken vi også vil komme tilbake igjen til i vårt valgprogram, og vi ønsker således ikke å røpe dette før vårt program er klar. Vi ser imidlertid frem til å diskutere disse spørsmålene med alle interesserte parter i løpet av valgkampen, og føler oss sikre på at LOs medlemmer vil få en god forståelse av Høyres synspunkter rundt disse spørsmålene i god tid før valget, slik at de har gode forutsetninger for å ta en veloverveld valg den 14. september. Så dermed så har jeg lyst til å plukke opp den brosjyra, fordi at nå står det jo krysset av i den brosjyra at Høyre ikke ønsker svar på noen av disse spørsmålene, sånn som dere da skriver. Men jeg har ett spørsmål som i hvert fall er spesielt interessant for meg, og jeg vet at det er veldig mange andre også som er opptatt av det spørsmålet, og det er det som står på siste siden her.
vil partiet utarbeide en forpliktende strategi for å redusere ufrivillig deltid i kommunen. Jeg er ansvarlig også for likestillingsspørsmål i LO, og vi mener jo at spørsmålet om ufrivillig deltid er et av de viktigste likestillingspolitiske spørsmålene vi har i det store og hele. Man har ikke sett på tallene for Halden kommune, men det skulle ikke overraske meg om andelen deltid, i hvert fall innenfor helse- og omsorgssektoren, er relativt høy. Så en liten runde på det, og vi lar ordføreren svare først. Vi har delegert arbeidsgiveransvaret til rådmann i kommunen. Vi har full tillit til at rådmann og administrasjonen gjør dette på beste måte. Det kan ikke være sånn at det vi politikere som skal inn og si folk skal vurdere til det. Det må man finne ut i organisasjonen. Det må være enkelt leder finne ut. Så i og med at vi har delegert det til rådmann, det er ikke vi politikere som sitter og går ned i detaljer på denne måten her. Men hva mener du som politiker om spørsmål om ufrivillig deltid? Det må jo være lov å spørre deg om. Ja, men når du sier ufrivillig deltid, så er det fordi at det ikke er rom for en heltidsplass. Går jeg ut fra. Men jeg er ikke inne i disse detaljene på som jeg vil si der. Det er behovet på en enkelt arbeidsplass som må avgjøre om folk får, om det er plass til en heltidsplass eller en deltidsplass. Ja, Arbeiderpartiet er jo selvfølgelig for at dette må vi gjøre noe med. Så er det jo sånn at en ordfører har det øverste formelle arbeidsgiveransvaret i en kommune. Og da må man også ta inn over seg disse problemstillingene og hvordan verden ser ut. I Halden så har vi en stor andel deltid, spesifikk i helsesektoren, men også andre sektorer. Antall deltidsstillinger den siste perioden har økt. Det handler faktisk ikke om, for meg, at det ikke finnes heltidsjobber, fordi at de er fast ansatt i 14,7 og 18,9 og sånn. Men hvis du ser på hva de får utbetalt i lønn, og hva de egentlig jobber, så jobber de nesten opp til 100%, og noen har faktisk, vi har også funnet folk som har jobbet i snitt 110% i en 9-årsperiode. Dette vitner om at kommunen ikke har kontroll på egen bedrift. Så er det også sånn at dette her er helt klart et politisk ansvar knyttet opp til administrasjonsutvalget. De siste 4 årene så har jeg gjentatte ganger hørt ordføreren snakke om å heve den såkalte Sarpsborg-modellen. Man har snakket om Sarpsborg-modellen. I Sarpsborg så har Arbeiderpartiet hatt ordføreren i over 100 år sammenhengende. For 3 uker siden så ser du at ordføreren legger ut fra de politiske partiene og fra administrasjonsutvalget et forslag etter et 3-part samarbeid, for det har de etablert i Sarpsborg. De har faste møter i et 3-part samarbeid. Der kommer det en plan på hvordan redusere antall deltidsstillinger og gå på heltid. Planen er tredelt, tiltak som kan gjøres på kort sikt, litt lengre sikt og litt lengre sikt enn der igjen. Så ja, dette her er helt klart et politisk ansvar. Også dette her på deltidsproblematikken. Da er tiden i kveld. Vi skal vedta arbeidsgiverstrategi på Halden kommune i kveld. Da må man komme med de forslagene der. Eventuelt utsette saken kommunalt hvis det er noe man vil endre på den. Men arbeidsgiverstrategien som Halden kommune skal stå bak, og det er kommunestyret som har det øverste ansvaret som et kollegialt organ for arbeidsgiverstrategien. Derfor skal vi i kveld vedta Halden kommunes arbeidsgiverstrategi. En sak som ble helt oversett i forrige periode når Arbeiderpartiet hadde styringen. Ja, og hvis jeg forstår det riktig nå, så må du korrigere meg. Så står det per i dag ikke noe i den strategien i forhold til ufrivillig deltid. Og det
det gjør du, men da må du gå inn og lese den. Ja, men det har jeg ikke gjort, men jeg utfordrer det til å si. Ja, men jeg husker, jeg har ikke det i hodet her nå. Jeg har den med meg, men det sikkert ikke tid til å lese det, men det står en del om det i avtalen, eller i arbeidsgiverstrategien. Skulle jeg si en ting, Kirsten sier dette da, når hun sa at jeg kom fart og naturligst da, når det gjelder trepartssamarbeid. Jeg leser en gang til, og så kan Kirsten si at avdelingsdirektøren i KS, som er interesseorganisasjonen til kommunene i Norge, en kjempestor organisasjon, at hun skriver feil. Men det spørsmålet var jo begrepet begrepet trepartssamarbeid bruker KS i de sammenhenger i samarbeidet med tre parter på nasjonalt nivå. Jeg vet at det er en del av noen Arbeiderpartikommuner som gjør annerledes, men vi mener at det er feil. Det er ikke det politikerne går inn i politikken for. Mange har aldri vært borte i forening, fagforeninger eller fagforeningsliv eller forhandlinger av noen art. Jeg har aldri vært før jeg kom inn her, og mange andre politikere har det ikke. Vi må ha styring på det. Derfor så vedtar kommunestyret som øverste organ noe som alle skal stille seg bak, forhåpentligvis. Og det er det vår arbeidsgiverstrategi. Hvis vi viker fra det, så står det også lenger nede her, da vil rådmannen mer fremstå som en saksbehandler enn som den øverste administrative sjefen i kommunen. Det må være klare linjer. Hvis vi skal, hadde vi ikke hatt det, så hadde vi aldri greit å snu økonomien i Halden såpass raskt som det har blitt gjort. Ja, Kirsti, jeg håper du ikke tar opp igjen den tråden, fordi at den var vi egentlig ferdig med. Veldig kort, og så så jeg at du hadde hatt noe før han tok opp igjen det også i forhold til strategi om ufrivillig deltid, så si litt om det også. Ja, helt kort. Det å forholde seg til mailer fra en ensidig part, det er håpløst å gjøre. Jeg forholder meg til norsk lovgivning. Det står i kommuneloven, paragraf 25, der står alle tre partene definert. Det står også bekreftet i hovedavtalen, som sier også noe om arbeidsoppgavene de tre partene faktisk har. Det er et lovpålagt organ jeg snakker om. Når det gjelder arbeidsgiverstrategien, så er det et veldig sånn overordnet generelt dokument, og der tiltak ikke framkommer. Det er jo utifra det man skal lage mer konkrete planer på hvordan ting skal løses. Det dokumentet er spekka med bør og kan, ikke skal. Det er to forskjellige ting, og man må finne ut av mer konkret hva man gjør. Det er det Sarpsborg gjør med Sarpsborg-modellen, og de har god dialog med ansatte. Det er et veldig lite støyete sted i den kommunen, og de drifter bra. Og det er takket være de tre partene som da sitter sammen i en dialog. Da lar vi det spørsmålet ligge. Nå går vi videre. Det er sånn at vi har også ute i aviser hatt en link til denne debatten, og der har det vært mulig for folk å sende inn spørsmål. Vi har fått inn to spørsmål, og dessverre så handler det ikke om arbeidsliv noen av dem, men siden muligheten har vært det, så velger vi å presentere dere for disse spørsmålene likevel. Og vi har fått et spørsmål fra en som heter Per Egil Ledensen. Den går direkte til ordføreren. Hvorfor er du så inderlig imot et flerbrukshall som 70% av kommunens innbyggere ønsker seg? Og så det andre spørsmålet er fra Arild R. Andersen, og den går til Kirsti. Der står det at AP lover en stor halvramme, men gir ingen svar på hvordan de skal finansiere denne. Ønsker at Myrli svarer på dette. Så da lar vi ordføreren starte, og så tar vi en kort runde på den flerbrukshallen. Bare sånn at vi får kvittert ut de spørsmålene. Der tar ikke vi noe debatt, bare et enkelt svar fra dere begge to. Yes. Jeg må bare si at jeg er mektig lei at folk sier at jeg er imot en idrettshall. Jeg blir lei med det. Selvfølgelig er jeg alle, det er vel ingen i Halden som er mot en stor idrettshall. Men det er veldig enkelt i Halden. Jeg bor i en sånn fantastisk flott kommune. Det skjer så mye, det er en vakker kommune med kanskje det største kultur- og idrettslivet i hele Øst-Norge. Og glemme at vi er på Robek. At vi har økonomiske forpliktelser som ingen annen norsk kommune har. Vi får ikke ta opp lån.
uten at staten godkjenner det. Staten sa i fjor nei til at vi skulle få bygge nytt dagsenter for psykisk utviklingshemma. Til 30 millioner, fordi det ville øke kommunens kostnader. Så tror noen at vi skal få låne 200 millioner. Vi får heller ikke gjøre leieavtaler på mer enn 3 år. Noen sier at det står, mange firmaer i kø for å være med å finansiere. Det står ikke ett firma i kø for å finansiere noe som helst. Men det er mange som vil bygge den hallen og leie den bort til kommunen for rundt 14-15 millioner. Det er det som er kostnaden med finansutgifter. Og vi får heller ikke gjøre leieavtaler. Så det å bruke energi på noe vi ikke får lov til, det er for meg meningsløst. Da må vi bruke energi på noe vi kan få til. Og det som vi kan få til, det er en litt mindre hall i samarbeid med fylket, hvor fylket betaler halvparten. Heller ikke på Elverum hadde det blitt en ny hall, hvis ikke, den kommunen er ikke på Robek og har orden på økonomien. Det hadde ikke blitt hall der heller hvis de ikke hadde fått langsiktige leiekontrakter med Forsvaret og med fylket. Hvis vi skulle bygge en sånn stor hall i halv, hvis vi hadde råd til det, så hadde det blitt den eneste hallen i Norge som hadde blitt bygd uten leietagere på dagtid, hvor kommunen må betale alt. Og hvis vi skulle ha gjort det, så måtte det ha vært planlagt så godt at man på forhånd kunne si hvor skal vi kutte 14 millioner for å finansiere de 14 vi får i regning. Det er akkurat derfor vi er der vi er nå. Og jeg er litt skremt av at det ser ut til at det ikke er noen forskjell på gammelt og nytt Arbeiderpartiet i tenkemåten. Og at man fortsetter på samme måten ved å si at man skal gjøre ting uten å vite hvordan man skal betale det. Når vi overtok, var det nesten 100 millioner mer i faste utgifter enn inntekter, fordi man hadde balla på samme utgifter som man ikke visste hvordan man skulle betale. Det må være en langsiktig plan i alt, så man er sikker på at man har dekning innenfor budsjettene, ellers så kommer vi aldri til å forholde til noe som helst. Jeg ønsker av hele mitt hjerte at vi kunne bygge en stor idrettshall i Halden, men vi får ikke lov av staten, det er ikke det at vi ikke vil. Jeg håper jeg skal slippe å si det flere ganger. Jeg er veldig glad for at jeg fikk spørsmål til dere begge to. Ja. Det synes jeg jo var veldig bra, så Kirsten, da vet du, husker du hva som var ditt spørsmål? Ja. Mitt spørsmål var vel egentlig det som Hjeltvis var inne på nå. Det er i forhold til økonomi. For her hagler jo med påstander og tall, og det er jo litt av problemet i vårt samfunn, at det er brukt mange ulike tall i samfunnet som forvirrer innbyggerne våre. Og det er ikke rart det. Når det gjelder Almbrukshagen, så var det satt ned en arbeidsgruppe som bestod av både ulike politiske partier, der også Høyre var med i gruppa, sammen med idretten. De skulle da legge fram og gå gjennom hele prosjektet og se om det lot seg realisere. Når arbeidsgruppa kommer halvveis, så blir det vedtatt ved ordføreren at den arbeidsgruppa skal legges ned. På det tidspunktet så verserer det mange forskjellige tall. Ordføreren bruker 14 millioner. Jeg så i dokumentene til rådmann, hun bruker 15,5. Vi bruker 15,5 millioner. Og jeg så også et annet dokument der drifta var ned i 2 millioner. I den andelen som da kommunen satt hjemme i forhold til driftutgifter. Og vi har allerede drift på remmen på 1,5 millioner. Poenget mitt er, den arbeidsgruppa må få lov til å gjøre seg ferdig. Jeg er enig med Edqvist i at vi skal ha en ansvarlig økonomi i prosjektet. Vi må vite hvordan vi lander når vi går inn i det. Det er det ingen som vet per i dag, nettopp fordi at man velger å havarere en arbeidsgruppe før de har fått gjort jobben sin. De får jobbe seg ferdig. Så må alt gå til administrasjonen for en kvalitetssikring, og så skal det opp til politisk behandling. Da må vi ta stilling til saken, om man er realistisk å gjennomføre eller ikke. Men i forhold til respekt overfor mennesker som har fått et oppdrag, så synes jeg det er oppsiktsvekkende å stoppe en tydelig prosess halvveis. Den tar vi ikke debatt på. Der fikk dere lov å komme med et svar der. Nå er det sånn at vi har 15 minutter igjen, og vi har også sagt at det er mulig for publikum å stille spørsmål til disse. Så jeg håper dere er godt forberedt på det også, publikum. Vi starter her. Det er en som gjerne vil stille et spørsmål. Ja. Kjære Tor Edqvist, jeg vil si dette her med mine ord.
Jeg synes det stor skam det jeg nå vet. Dere må våkne ut av buret. Det gyldig grunn til at jeg påpeker det her nå. Jeg skuffet over den måten Kim Robin og Daniel har blitt behandlet på. Jeg skuffet fordi de ble feilvurdert på urettferdig måte. Daniel og Kim Robin gjør en nyttig jobb for seg her på Erlandsen. Det vet jeg de gjør. De står på. Og ikke minst Jørn Nilsen. Han er veldig glad i jobben sin. Og det vet jeg faktisk i meg sant. Dette her bør du ta opp med fylkesmannen og ta det til en liten tankevekker. Det er urettferdig at de ikke får noe bistand på Erlandsen konditori. Det er urettferdig. Jeg mener det seriøst, Tor Hedvist. Så kommer vi ikke i mål her. Det satt en mann i trappa her som gjerne vil stille et spørsmål. Hvordan den der brosjyren som la Eldor gitt ut, og det er en del sånne spørsmål, og så blant annet om seriøs arbeidsliv som overskrift, og der er det støtte, støtte ikke. Dette gjelder da, men særlig om dette med kollektiv søksmålsrett. Nå vet jeg at Kristelig Folkeparti som er representerer har vært ganske ment at det er en helt feil fremstilling av hva vi står for, men det vet ikke hva ordføreren Høyre mener om dette. Er dere for et seriøst arbeidsliv, eller kan det virke som det ikke er det, eller hva du tenker om? Vi tar en til før dere får lov å svare. Du sitter oppe på galleriet. Du skal få lov å svare her etterpå. Men hvis du har ett spørsmål til oppe på galleriet her. Ja, jeg tror det er greit. I stortingsmeldingen som har kommet om primærhelsetjenesten, så foreslås det masse strategier ned til kommunal sektor. Men det sies veldig litt om barnevern. Jeg hører ut om dere har noen tanker om hvordan man skal møte dem med det underdimensjonerte barnevernet som finnes i Halden kommune, som i veldig mange andre kommuner, for sånn. Det er dårlig på mitt. Hvordan møter man den utfordringen som ligger der? Da tror jeg vi prøver å ikke bruke så alt for mange ord på svar, så rekker vi kanskje noen til hvis det er flere som har spørsmål. Klart, når man får spørsmål om man får et seriøst eller useriøst arbeidsliv, det sier kanskje litt om hvorfor ikke alle partiene har svar på dette. Det er selvfølgelig alle får et seriøst arbeidsliv. Jeg skjønner ikke hvorfor man stiller det som spørsmål nå. Det er jo selvfølgelig. Når det gjelder det andre svaret her, så er det andre spørsmålet. Så vil jeg si. Det vil jo komme saker fra administrasjonen etter hvert som går gjennom akkurat den problematikken som du sier. Men jeg har sagt at så lenge jeg er ordfører, så skal ikke en sak opp i kommunestyret som ikke er ordentlig behandlet av administrasjonen. Vi har fått veldig god saksutredning i løpet av disse 4 årene mot det som var standard når vi overtok. Det har blitt veldig god rapportering på det aller meste, hver måned. Og her vil rådmann komme med tiltak som etter hvert vil komme til politisk behandling, hvis det er behov for det. Jeg tror du svarte kanskje ikke på hovedspørsmålet her. Ja, jeg fikk vel ikke noen spørsmål. Nei, ok. Men jeg vil bare si at det å gjøre en helsefaglig vurdering, det er vel omtrent så langt man kan komme fra det å drive med politisk arbeid i en kommune. Det må det være fagpersonale som gjør. Denne saken har vært administrasjonen veldig mye tid på. Kanskje den man har brukt mest tid på ved siden av idrettshallen ute på Remmen i løpet av de siste årene. Og kommunen, eller administrasjonen, har fått medhold av staten selv at det de sa uten de gjorde det riktig. Da kan ikke vi politikere overprøve det. Jeg tror dette får en god slutt. Skal man gjøre endringer på ting, så har det veldig mye med likebehandling å gjøre. Hvilke økonomiske konsekvenser får det for i fremtiden, hvis man ser på likebehandlingsprinsippet. Så det er i så fall en kjempestor jobb for administrasjonen å gjøre, hvis man skal ha andre regler i Halden enn i resten av landet.
Ja, jeg oppfatter spørsmålet er tre spørsmål. Det er Lansen, arbeidslivet og barnevernet. Så er det også sånn at vi politikere bestemmer i hvilken retning et samfunn skal ta. Så skal vi gi noen rammer og føringer, og så er det administrasjon som skal utføre det. Det betyr at det er politikerne også som kan sette dagsorden og be administrasjonen om å utrede en sak, ikke motsatt. Her behandler man ofte det administrasjon kommer med. Erlandsen mener vi er en prinsippsak, for den handler faktisk om arbeidslivet, om et verdig arbeidsliv, og hvilket arbeidsliv faktisk vi skal ha i handelssamfunnet for alle. Mener vi at arbeidslivet skal være for alle, eller mener vi det ikke? Det er prinsippene som ligger i saken, som er av politisk karakter, og den spør opp til politisk behandling, og det har vi sagt at vinner vi valget og sitter i posisjon, så skal Erlandsen opp til politisk behandling i Halden kommune. Så var det arbeidslivet. Ja, arbeidslivet, altså alle vil ha et ryddig og verdig arbeidsliv. Det er jo kanskje et spørsmål som er enkelt å svare på, men det som er vanskelig, det er når man ser under det spørsmålet og ser hva inneholder det. Hvis Arbeiderpartiet sitter i posisjon etter valget 2015, så kommer vi ikke til å bli med på frislipp og midlertidige tilsetninger. Den gamle arbeidsmiljøloven, det er et godt verktøy. Den kommer til å bli vedtatt og skal følges også i Halden, for å være konkret på det. Det samme gjelder når det gjelder søndag. Vi ønsker ikke at søndag skal bli en hverdag og med søndagsåpne butikker. Den skal fortsatt være tildelt fritid, og ikke minst knyttet opp til våre barn. De trenger vår konsentrum. Når det gjelder barnevernet, ja, barnevernet, vi har utfordringer. Barnevernet er et område som er underbemannet der også. Halden kommune er utgangspunktet mye planløst, vil jeg påstå. Det er mye store utfordringer vi har i samfunnet. Derfor ønsker vi å sette på dagsorden en plan som heter mangfold og inkludering, som også er tatt, en av dem er i hvert fall tatt fra Sarpsborg. Den planen inneholder alt fra mobbing i skolen, arbeidslivet, den inneholder integreringsspørsmål, boligforhold, eiendomsstruktur. Den inneholder også da å ivareta de svakeste, inklusiv barnevernet. Den planen må utarbeides. Den bør også være trepart samarbeid for å få dette her på sted. For der har vi utfordringer. Takk skal dere ha. Så har vi to stykker til som har bedt om ordene våre. For det er veldig kort, for vi har bare fire minutter igjen. Men du var først, og så har jeg en i frempa her. Og så får dere kort avsluttende kommentarer. Jeg heter Jan-Erik Andersen, fra Rødt. Til Tor Edvardsen. Du sier noe om politikerrolle. Og du sier at det ikke er en politikksak. Hva med 6-timersdagen er det heller ikke en politikksak? Og et annet spørsmål. Jeg tenker at folk, befolkningen i Halden har krav på å vite når de snakker om nedskjæringer og omstillinger. Hvor skal de omstillingene komme? Hvor skal nedskjæringen komme? Det er et politisk spørsmål. Det synes jeg at du og Flotte Kirsti kan si noe om. Det trenger vi vite om. Takk skal du ha. Og så siste mann her. Hei, sant? Arne Sittemstad. Jeg kommer opp fra Arbeiderpartiet. Så har jeg også jobbet i fagbevegelsen i 20 år på nasjonalt nivå. Det jeg ser der, det er at når samfunnet vårt står overfor store utfordringer, så bruker vi kontaktutvalget. Det er trepartssamarbeidet vi har sentralt. Vi bruker kontaktutvalget for å diskutere de store rammene, bli enige om veien videre. Der lar vi grunnlaget for moderasjonslinjer. Der diskuterer man sysselsetting, der diskuterer man næringsliv. Der diskuterer man de store spørsmålene, og så kommer spørsmålet mitt som er til dere begge. Halden står overfor store utfordringer. Halden står overfor store omstillinger. Tror dere det ville være en fordel om man møttes for å prate om dette? Hvor de dette berører var involvert? Da får dere 2 minutter mer å svare på det, og jeg kommer til å følge med her og ta mikrofonen når dere er 2 minutter er gått. Og så starter vi med deg, Tor, og så gir vi den over til Kirsti. Får vi gjenta spørsmålet, Erik?
er, du sier at deltid ikke er en politisk sak, er 6-timersdagen også en ikke-politisk sak? Nei, altså, men det er jo, på nasjonalt nivå. Halden kommune kan jo ikke jobbe her faktisk med en 6-timersdag i Halden. Men dette er en sak for nasjonalt, for nasjonalpolitikk. Akkurat som veldig mange andre lover og forordninger som kommer, så er det det. Når det gjelder spørsmålet til Arve Sigmundstad, så du må gjenta det også, faktisk. Trepartssamarbeid. Ja, så god. Det har vi invitert til i hvert eneste formannskapsmøte og kommunestyret nå i 4 år. Så har vi invitert opposisjonen til å gå opp og si hva de vil gjøre. Vi har aldri fått svar. Derfor så har det blitt veldig uheldige debatter i kommunestyret. Det har ikke vært debatter. Det har vært masse kritikk i 4 år. Men vi har aldri fått høre en eneste gang hva opposisjonen vil gjøre. Men det er i kommunestyret, og det er i formannskapet. Man forhandler dette her sånn. Vi sitter ikke på et bakrom og forhandler om det. Så kan vi sikkert sette oss sammen og prate. Jeg mener det skal man legge fram i åpenhet i kommunestyret, så legger man fram det man vil gå for. Da må jeg bryte deg, og så Kirsti. Ja, først til Henrik. Svaret er vekk på det. Svaret er ja. Det er et politisk spørsmål, og så kan politikeren sette det på dagsorden og be administrasjonen utrede det. Og det samme gjelder jo det Sigmundstad er inne på. Det er helt klart at dette her er en fordel med trepartssamarbeid. Når ordføreren svarer som det han gjør, så oppfatter jeg at kanskje han ikke har skjønt hva trepartssamarbeid er. Og han snakker jo om et trepartssamarbeid mellom administrasjon, posisjon og opposisjon. Det er ikke et trepartssamarbeid. Trepartssamarbeid er administrasjon, politikere og de ansatte. Grunnen til at det er så viktig å ha med ansatte, det er faktisk at det er kun dem som vet hvor skoen trykker. Det er dem som kjenner hverdagen. Og det er i det samspillet at gode løsninger skjer. Noe som også den rapporten som kom fra de facto forbi de tre kommunene som ble gransket, som kun hadde gransket det økonomiske, der man hadde spart mellom 15 og 20 millioner, nettopp på grunn av et godt samarbeid. Skal vi endre strukturen, så må det være i samarbeid. Jeg oppfatter et spørsmål til, og det er også fra Rødt, i forhold til hva er veien videre? Noe som jeg oppfatter ikke ordføreren svarte på. Ja, uansett hvem som sitter i posisjon fra og med høsten 2015, har en økonomisk utfordring. Så langt i de 4 årene så har det vært løst med en ostehøvelteknikk, og at det er rådmannen som må styre det. Nå beskriver rådmannen at grensen er nådd, og det er også en vurdering at det står i fare for liv og helse i helsesektoren. Det betyr at ostehøvelteknikk ikke kan brukes. Nå må vi inn i politiske saker og se på de store strukturelle grepa som kan gi oss bærekraftig drift for fremtiden, for det har vi ikke, og det har vi i hvert fall ikke i helsesektoren, og det er der de store pengene ligger. Nå er det sånn at jeg kommer fra flybransjen, og der er vi opptatt av noe som heter on time, og det skal vi prøve å holde her også. Vi skal holde på, vi skulle holde på til 9, og derfor så blir det ikke flere hverken spørsmål eller kommentarer eller innlegg. Jeg sier tusen takk til dere som debattanter. Jeg sier tusen takk til dere som kom og var med oss i denne timen. Som vi har sagt før, så har både LO sentralt og LO i Halden lagt sine egne brosjyrer i forbindelse med valget. Her står det viktige arbeidslivsspørsmål, og vi håper at dere tar med dere disse brosjyrene og bruker dem til både å diskutere med venner og bekjente, og også på arbeidsplassen for å løfte fram arbeidslivsspørsmål. Men hovedmålet vårt er at dere faktisk bruker stemmeretten dere den 14. september. Så med det så sier jeg takk for oss, og lykke til dere videre i valgkampen, og godt valg, alle sammen.